Ja, hei alle sammen. Jeg heter Jørn Rune, og det vet sikkert de fleste nå. Det var jo ikke meningen at dette skulle være noe sånn enmannsshow, men nå ser vi at det blir det allikevel. Vi har jo rigget to anlegg. Det ene er helt ukalibrert nå. Det er satt delfrekvenser, men det er ikke testet om det er lyd på det engang. Det andre, det fungerer som dårlig greit. For så vidt et spennende oppsett, men vi skulle nok hatt en del dager med kalibrering for å få det til å sitte skikkelig, samt litt akustikk, selvfølgelig. Så vil jeg oppfordre til at folk spør underveis. Enkelte ting kommer jeg sikkert til å gå alt for grunnig gjennom, andre ting kommer jeg sikkert til å hoppe alt for lett over. Jeg kan ha sammenheng med at jeg ikke kan alt like godt, men bare si fra, så kan det hende det sitter en i salen her som har svaret på det som det spørres om. Jeg har tenkt å begynne med å snakke om målinger. Ja, alle kjenner sikkert til begrepene tidsdomene og frekvensdomene. Er det noen som ikke har hørt om det før? Det har jeg tenkt å gjøre. Når vi ser på det som vi kaller for tidsdomene, så snakker vi i utgangspunktet om to forskjellige ting. Det ene er såkalt spektrogrammer, hvor man får ting fordelt utover frekvensområdet, men også at man trekker det ut på en tredje akse som man har med tid. Så man har frekvens, amplitude og tid i diagrammet. Det andre er det som mange kanskje sliter med å lese så mye ut av, men det som er veldig sentralt innen måling er det vi kaller impulsrespons. Det vi ser nederst her, det er impulsresponsen i det oppsettet som står i det store klasserommet. Da kan vi dra inn tiden litt for å se litt mer av hva som skjer. Skal vi se. Jeg tror det her er subwooferne. Vi har fått samlet de øvrige driverne innenfor samme impulsen. Det er en av de tingene vi jobbet med i går. Det her er i utgangspunktet impulsen av diskanten, for det er den raskeste driveren i systemet. Det er den som er tydeligst. Og så hadde vi da en litt mykere puls lenger bak, som var mellomtonen. Og da kunne vi se, grafen her er jo tid, men her er den oppgitt i centimeter. Så da kunne vi se hvor stor avstandsforskjellen var, og kan identifisere det da utifra at vi kan se visuelt på høytalerne at ok, det er selvfølgelig tidsforskjellen på mellomtonen og diskantdriveren. Det vi ser oppe her er frekvensresponsen. Det er jo det vi kaller frekvensdomene. Så dere ser den som jeg drar innover nå, så er det det vi kaller gatingen. Og den rydder opp ganske mye i frekvensområdet, så vi får med oss mer og mer av rommet jo mer lenger gating vi tar med. Så her er vi oppe i 30 meter gating, og det er klart der får vi med ganske mye rominformasjon. Det som kan være greit å vite om de to kurvene her, som dere også ser, så er det en sammenheng når vi trekker på den her med hva som skjer her oppe. Og det er en matematisk sammenheng som fremgår av en funksjon som kalles Fourier-transformasjon. Og det gjør at vi kan ta den målingen her og konvertere den til frekvensrespons. Hvis det er gjort riktig, så skal man i prinsipp kunne ta frekvensresponsen og konvertere den tilbake igjen til impulsrespons. Så de to er uatskillelige. De er knyttet tett til hverandre. Hvis vi fokuserer litt på impulsresponsen, så er det en funksjon som i sammenheng kalibrering av oppsett kan brukes til både timing av drivere. Nå har jeg ikke noe eksempel som viser akkurat hvordan det så ut før vi fikk det på plass, men dere ser jo det myke innslaget av subwooferen som kommer her. Og det at den svinger sånn sakte, det tyder på at det er en mye lavere frekvens. Den bølgen her, vet jeg ikke helt hva det kommer av. Men det er vanlig at man har en del forstyrrelser, og særlig på, altså vi har ikke perfekte transducere. Dette kan være noe så enkelt som refleksjoner internt i kammeret på en driver, eller hva som helst. Det som vi ser her borte, nesten en meter forsinket. Skal vi se, den målingen er tatt
det antagelig gulvrefleksjon, tenker jeg. For vi har ingen andre flater som ligger nær nok til at vi har en refleksjon der på den avstand, men det er altså et typisk hvordan en refleksjon i tidsdomenet kan se ut. Så det kan være en kjekk øvelse å se hvordan er avstanden mellom de refleksjonene jeg har. Så hvis man har flere tydelige refleksjoner bortover i tidsdomenet, så kan man studere de og finne ut hva slags akustiske fenomener det kan være. Her er vi på 6 og 8 meter, så har vi en på rett over 7 meter. Og så har vi en til på nesten 13 meter. Så det er jo typiske refleksjoner da, som kommer fram i tidsdomenet. Ja, du kom opp på den første, det var så mye høyere enn de andre. Det har jo med å gjøre at det her er hovedsignalet. Så amplituden av de her er mye svakere enn amplituden av hovedsignalet. Så den første kommer fra høyta der? Ja, det skjønner jeg også, men du skulle lede direkte lyden. Ja, det er, jeg forstår det, men du kan ikke vente at det blir lyden så mye svakere for en kut på veggen og tilbake. Mm. Ja, han gjør det. Men det har jo også noe med å gjøre at den impulsen her ser jo, den er jo veldig smal å se på, men den inneholder jo summen av veldig mange frekvenser, så den inneholder summen av veldig mye energi. Når vi ser på en refleksjon, så vil den i utgangspunktet da fokusere på færre frekvenser. Refleksjonen inneholder færre frekvenser, er det det du sier? Nei, altså den vil jo fase ut noen frekvenser som da summerer seg med direkte lyden. Ja. Du får jo kamfiltereffekter av refleksjoner.